Mitt navn Marte Aas, og jeg kommer fra Norge, bor og arbeider I Oslo, men har utdannelsen min fra Høgskolen for fotografi I Göteborg, der jeg gikk på 90-tallet, og var ferdig der I 99. Etter det så har jeg jobbet og bodd I Oslo. Jeg startet vel å interessere meg for fotografi ganske tidlig. Jeg gikk på yrkesskole på fotolinje da jeg var 19-20 år. Og etter det så har jeg jobbet med foto på en eller annen måte. I starten var jeg veldig opptatt av fotojournalistikk og reportasjefotografi. Og var veldig opptatt av også det politiske ved reportasjefotografi. Det å synliggjøre marginaliserte grupper og forsøke å forandre verden med fotografiet. Det var vel det jeg startet med. Og så havnet jeg mer og mer inn I kunstverden kanskje etter hvert. Og det å gå på fotohøgskolen, altså Høgskolen for fotografi, befestet vel den interessen at det var kunst, foto som kunst jeg hadde lyst til å jobbe med. Og det har jeg gjort siden. Jeg har alltid hatt en interesse for omgivelsene våre og hvordan vi organiserer oss I disse omgivelsene for det urbane landskapet og arkitektur. Og jeg tenker vel på landskapet ikke bare som et sted, men som et begrep hvor både subjektive og sosiale identiteter forhandles frem. Jeg tenker at det på en måte landskapet den arenaen hvor både maktstrukturer og ideologier kommer til syne. Da. Og det å forsøke å se og kanskje avsløre eller tydeligere, synliggjøre disse ulike strukturene, det noe som jeg har vært interessert I alltid. Og det vel det denne utstillingen også handler om I stort. Den måten jeg jobber på med mine ulike prosjekter springer vel ut fra en generell interesse for samfunnet og ulike deler av samfunnet. Det kan være urbane landskap og ting knyttet til det, men det kan også være andre ting. Jeg har også jobbet med kjønnsrepresentasjon og også tematisert fotografiet I seg selv, altså representasjon I fotografi og film. Men det ofte ting som interesserer meg, og som jeg da har lyst til å grave videre I og forske på min egen måte. Og selvfølgelig ikke det noe forskning som korrekt, den foregår helt på mine egne premisser, men det jo det som så godt med kunsten også, at man kan få lov til å ha et rom som ikke bundet til konvensjoner eller metodikk, men at man kan finne sin egen metodikk da, hvordan man jobber fram et prosjekt. Og I denne utstillingen så det jo både film og fotografier. For meg på en måte to sider av samme sak, men samtidig to ganske forskjellige måter å jobbe på. Og jeg opplever vel at det ene informerer det andre og gir noen ting til det andre, så filmen gir noen ting til måten jeg tenker fotografi på. Og fotografiet gir noen ting til måten jeg tenker film på. Og det interessant for meg også da, å jobbe imellom de to. Jeg har jo jobbet tett med Kristine og laget en plan for hvordan rommet skulle på en måte, arkitekturen I rommet skulle organiseres da. Det jo en utfordring å vise både film og bilde på vegg samtidig, fordi film vil gjerne ha mørkt rom, mens bildet må ha et lyst rom. Sånn sett så har vi måttet lage en arkitektur som kan gi både lys og mørke samtidig. Men hvilke verk jeg har tatt med har vel kanskje selv bestemt. Også I samarbeid med Kristine, men det har jo handlet om å forsøke å lage en utstilling som har en slags kontinuitet og en slags helhet over seg, selv om det ulike verk fra ulike perioder av mitt arbeidsliv. Den eldste filmen jo helt fra 2008,
Torshovtoppen, mens de to andre filmene som projiseres fra 2017, og så det en film fra 2012. Så det jo arbeider som jeg har gjort over en periode, tidsperiode. Men det å på en måte prøve å få det sammen til en helhet har vært viktig. Og at hvert verk forholder seg til de andre, og danner en slags språklig helhet, som kan leses hver for seg, men også i sammenheng og sammen med hverandre. Serien som heter Europe Future Past, som egentlig avisutklipp som jeg har fotografert. Detaljer fra ulike pressebilder i ulike aviser. Små detaljer. Og det vel for å sette i gang betrakteren i en slags tanke omkring offentligheten. Og også hvordan vi organiserer oss, og hva som viktig og ikke viktig, hva som synlig og ikke synlig. Hvilke kropper som får lov til å vises, og hvilke som ikke får lov til å vises, og på hvilke premisser. Som jeg opplever at de andre verkene og filmene i utstillingen handler om også. Som i Cité Europe, hvem har lov til å gå hvor og hvorfor. Og hva representerer kroppen i et privateid, privilegiert rom kontra et offentlig rom? Hvordan organiserer vi de offentlige rommene? Også i forhold til den filmen som heter Robotnik, som handler om en polsk innvandrer til Norge, en polsk immigrant som jobber som vaskedame i Norge. Som försöker beskriva hennes rum och vilket rum hur färdes i och hur hur är inkluderat och hur hur inte inkluderat och vad slags villkor och idéer och drömmar hon har för sin tillvaro i Norge. Och sånt sett så beskriver kanske det också denna jenta som den nya norske borgaren eller nya europeiske borgaren. Så och jag tänker att alla dessa verken har en slags sammanhang som man kan få man kan få en liten vad ska jag säga pekepinn för hur man ska läsa verk nummer 2 från verk nummer 1 och verk nummer 3 från verk nummer 2 och så vidare. Och sånt sett så hoppas jag i vart fall att hela utställningen upplevs som en slags helhet. I don't miss looking at people sitting. I miss the smell of wool, but not the taste. I miss bonfires, but not the smell of cellars and mould and potatoes. I do not miss dried food or vegetables, candy floss or caramels.